air under my wheels. Da vi på vei til Bjorli. Oppdal i går, Bjorli i dag. Så nå skal vi ta igjen den turen som jeg og andre prøvde på for en måned siden, da den bokstavlig talt regnet vekk. Ikke sant, André? Det helt sant. Det helt sant. En liten stopp her, bare for å stikke og kikke på litt elv. Nå vi altså på Bjorli, så nå vi bare noen minutter unna å sette i gang og sykle. Vi skal bare skaffe oss noe mat, vi må bare ha noe mat først. Gå en tid her med hvis du stuper. Swan diver. Så da er vi ferdig med det sightseeing jeg gjorde. Så var det drømmestien fra Bjørvatoppen. Den vi skal opp dit, oppe i det fjellet der. Det blir helt knall det. Da skal vi ta oss og spise litt. Og så skal vi bevege på oss. Nå vi parkert utenfor Bjorli gård. UX-stasjonen er der borte. Så for de som ønsker å ta denne turen, så er det her han begynner. Ja, hvor faen skal vi her nå? I det krysset her, så skal man rett frem. Ok. Da kommer vi opp hit. Da antar jeg, ut fra sporene, at vi skal opp hit. Ja, da har vi fulgt stien oppover, og den ser jo helt fantastisk ut. Nå kommer vi til et tydeligvis et beiteområde. Så får vi bare sykkel over. Så kommer du til den broen, så skal du ikke over den. Ja. Ikke over den broen, vi skal rett frem. Sier andre rett frem. Nå stoler vi på det. Heavy shit. Stopp dette. Da er det å bære sykkelen litt. Basically så har vi nå gått. Ja. Første fjerdedel av turen var veldig fin. Fin flytstid. Og så når vi begynte på stigningen så kommer det litt mer sånn steiner og ting. Og her er det ganske bratt. Så bære og trille sykkel er det som gjelder her. Det var faktisk ikke så veldig langt. Før vi kommer til Svabergen. Og dette her, det er akkurat passe bratt. Så her kommer det til å gå ganske fort nedover.
Nå er vi på tregrensen. Og det er Svarberg. Profesjonalt, André. Profesjonalt. Superproft. Da er jeg kommet nesten helt opp. Der oppe er toppen. Jesus. Jeg tror vi har rotet oss litt bort, men det går en sti her, men bare prøve. Thank you.
Det er der er vidt det. Det er rødt vinter. Er vi... Jeg må bøye meg frem for at den skal vise deg. Men da begynner vi å nærme oss skogen. Ja. Det er gode bremsetrikser. Oi, oi. Rett. Hæ? Nå kommer vi til partien i skogen her, som er ganske mye stein på teknisk. Her er den her.
oss gå. Nej, alla där fan, de följer med alltså. Bocka. Dra och sitta fel. Yes. Nu är det faktiskt tog fel här. Smooth sailing all the way. Flytstid. Hur blir Ole? Ta med cykel. Cykel är kvar. Okay.
kanskje. Da skal vi sule sammen her. Etter en sinnssykt bra tur på toppen av Bjorli-toppen. Og den gir vi... Jeg har vært på Bjorli-toppen og syklet selvmestien. Terningkast 5. Og vi har fått alle våre ønsker oppfylt. Ja. Og vi gir en terningkast 5. Terningkast 5. Fordi det er... Litt parti i midten der, som er litt steinete. På toppen er det helt sinnssykt bra. Og etter det Henrik kaller bekken. Ja, det var en bekk. Det var kanskje mer enn elv. Ja, bekken. Så da gir vi den ternekast 5. Ja. Og vi skal tilbake inn til Bjorli og sykle, men vi tester en sti lengre inn neste gang. Men det var en sinnssykt fin tur. Sinnssykt fin tur. Terningkast 5.